Hei. Ordføreren sa nettopp når jeg kom at vi er Norges sprekeste fylke. Det er jo ikke noe nytt. Men derfor så har jeg lyst til å høre om dere vil være med meg og danse litt. Ettersom at vi er Norges sprekeste fylke, så kan det være fint å få mjuket opp litt på morgenen. Mjuke bevegelser gir også mjuke tanker. Kan dere reise dere alle ihop? Gjerne kom inn på gulvet her også. Tøffestene, håper jeg kan komme inn på gulvet her. Alle tøffestene får på seg et sjef også. Er du så tøff, Viggen? Nei. Jeg har Du har et fint sjef der. Ja. Ja. Jeg ser her er noe oransje toner. Litt på skjorta. Ingen mann som tørs? Jo. Hæ? En av flotte mannen her? Ja, ja. Du tørs? Bare ta rundt Mia. Rosa passer fint til deg. Blir du med? Det er fine rekker henne som er kommet frem og få seg. Ok, vi skal bare ta noen av bevegelsene, og bare hive dere med, det er ikke så farlig om det blir rett. Det handler om bare at vi beveger oss litt. Det ene bevegelsen er slangearmer. Det er veldig fint for skuldrene, så det må dere ta med dere hjem. Dere kjenner jeg sikkert med en gang. Ja, det er fine slangearmer. Og så har vi noe som heter twist, og mange av dere kjenner jo til twist, så det går som regel veldig bra. Ja, ja, ja. Og så har vi noe som heter shimmy, og det er at vi bøyer og strekker i knea. Og så rester vi enda fortere, sånn at det rester i hoften. Ja, den er god! Yes! Og så har vi noe som heter kamel. Og det er grunnen den fineste din, men også den vanskeligste din. At vi går fram med magen, og så ruller vi rolig ned. Det er problemet å få den fram. Og så fram, og så ruller inn musklene, og så hele veien ned. Og så har vi en siste som heter hip-drop, så da går vi opp med hofta og slipper ned. Ja, og skifter fot. Veldig bra. Da får vi litt musikk til. Begynner med hip-drop. Opp og ned med hofta. Oh!
sterkeste fylke. Supert. Takk for meg. Tusen takk til Marianne Lyngstad. Dette var jo første ting etter ferien, og ferieminnene kanskje strømmer på. Og det er at vi ikke bare er Norges sprekeste fylke, vi er også et flerkulturelt fylke, så vi tar inn nye kulturer. Veldig artig når den er fremført av Marianne Lyngstad ifra Inderøy. Tusen takk og en varm applaus til slutt. Da er en glede å ønske velkommen til Fylkesting, representanter, fylkesmann, KS, MT-administrasjon, presse og øvrige tilstedeværende. Representantene er innkalt med brev av 4. september 2013. Fylkestinget er også annonsert i avisene. Er det merknad til innkallinga? Det er det ikke. Skal vi gå på navneopprop? Arbeiderpartiet. Ingvild Kjerkol er innvilget permisjon, og for øvrig søker fritak for vervet senere i dag. Første vara på APs liste, Bård Årnes, møte. Lennart Johansson. Hildur Falmyr. Roar Veiseth. Trine Hallem. Carl Sitter Gjeving. Linda Lindmo. Torbjørn André Mo. Camilla Hansen Skjelstad er innvilget permisjon fram til 1. september 2014. Andre vararepresentant på APs Arbeiderpartiets liste, Anne-Berit Sæter, møte. Hun er også innvilget permisjon i morgen fra klokken 8 til 13. Bjørn Engen, Eli Grevskott, Jan Inge Kaspersen, Inger Eira Åren er innvilget permisjon. Tredje vara på Arbeiderpartiets liste, Signar Berger, møter. Torfinn Ås, Dordi Haugen, Fremskrittspartiet. Ståle Busch. Ola Morten Teigen. Marika Åkervik Pedersen. Høyre. Gunnar Viken. Ja. Elin Rodum Agdestein er innvilget permisjon. Senere fritak, det samme som Ingvild Kjerkol. Første vara på Høyres liste, Nina Bakken By, møte. Erik Fløan. Siv Bleikvassli. Frode Rauhaug. Han er innvilget velferdspermisjon fra klokken 10.30 i dag, og Anne Grete Valbekmo vil da møte i stedet for han. Kristelig Folkeparti, Johannes Sandstad. Senterpartiet. Bjørn Arild Gram er innvilget permisjon for samlinga. Første vara på Senterpartiets liste, Steinar Bakk, møte i dag. Og femte vara på Senterpartiets liste, Lilian Hatling, møte på onsdag, så vi er klar over det. Thomas Iver Hallem, Randi Dille, Siv Sætran, Gunnar Alstad, Trude Holm, Camilla Vågan, Sosialistisk Venstreparti, Jostein Trøyte, Kjersti Tommelstad, Venstre. Andre enn Kjelstad er innvilget permisjon for i dag. Første vara på Venstres liste, Trond Sandnes, møte. Marita Ramberg Røtte, møte. Fylkestinget erklæres. Er det noen merknader til de gitte permisjonene? Det er de som møter i stedet. Det er det ikke. Og Fylkestinget erklæres som lovlig satt med 35 representanter.
Da det minneord. Tidligere ordfører og fylkespolitiker Arne Næss døde 18. juni i år, 88 år gammel. Med hans bortgang har det politiske Nord-Trøndelag mistet en aktiv og markant politiker. Arne Næss ble tidlig politisk aktiv i Arbeiderpartiet. Allerede i 1945 var han med på å stifte Arbeiderungdomslag i Flå i Sør-Trøndelag. I 1950 kom han til Abelvær, og var der med på å stifte Abelvær Arbeiderlag. Arne Næss har vært delaktig i mange reformer som politiker, både før og etter kommunereformen i 1964. Tilsammen ble det 24 år i kommunepolitikken, 20 av dem i formannskapet, og en periode som ordfører i storkommunen Nærøy. Siden var det fylkespolitikk som fikk hans oppmerksomhet, og det ble hele 24 år i fylkestinget, 16 av dem i fylkesutvalget. Han var også fylkesordførerkandidat og gruppeleder i en periode. Arne Næss var en politiker som var synlig der han befant seg. Han fikk tillit til å lede en masse nemnda råd, og han vil bli spesielt husket for den formidable jobben han gjorde for Namdal sykehus som leder av byggekomiteen. Han har full kontroll på alle områder, økonomisk som planmessig. Dette fikk en rosende ord og anerkjennelse av fra selveste helsedirektoratet. Dette var den største byggeprosjektet i Namdalens historie på den tid målt i kroner. Når Arne fikk ros, så var han raskt ut med å dele dem med sine samarbeidspartnere. Det kan ikke oppfattes annerledes enn at Arne Næss var en raus lag- og samfunnsbygger. Nå mannen bort, men merket at han risset seg inn i den nordtrønderske historien. Med den største respekt takker jeg for de dager og år Arne Næss gav av sitt liv for et bedre Nord-Trøndelag. Vi minnes Arne Næss med stillhet. Vi skal være to til å underskrive protokollen sammen med fylkesordføreren. Jeg foreslår Jostein Trøyte og Nina Bakken By. Det innvendinger eller det andre forslag? Det det ikke, da de verdt. Programmet lagt ut på bretta for hele samlingen. Det noen motforestilling eller merknad til programmet? Det det ikke. Da det var en ting jeg hoppet over henne, ja, som hører med på oppropslista. Vi har jo flere med oss i salen henne som av stor betydning. Og det fylkesrådet. Det må vi få med oss, så dette blir formelt rett. Fylkesrådsleder Anne-Marit Mevasvik. Fylkesråd for regional utvikling, Terje Sørvik. Fylkesråd for samferdsel og miljø, Tor Erik Jensen. Og fylkesråd for utdanning og kultur, Mai-Britt Lagesten. Velkommen skal de være.
Da har vi nærmet oss dette med saklista som vi har, som det er oppført en interpellasjon. Er det merknader til saklista? Ola Morten Teigen har bedt om ordet. Vær så god. Fylkesordfører, jeg må først beklage stemmen. Det er ikke på grunn av feiring i går, selv om det er all grunn til det. For oss alle, for landet. Men jeg vil bare få fremme en sak som jeg har sendt inn til administrasjonen, og det går på forberedelse på forvaltningsreform. Nå fikk vi jo bekreftet det i går at det kommer en ny borgerlig regjering som har store ambisjoner på vegne av Norge i forhold til å få en effektiv og god produksjon av velferdstjenester, deriblant å reformere hvordan vi bygger opp velferdstjenestene på lokalt nivå. Og i så måte så bør jo fylkeskommunen gå foran i forhold til å forberede seg på dette, vår mening. Man kan gå framlengs eller baklengs inn i fremtiden. Fremskrittspartiet foretrekker framlengs. Og ønsker derfor at fylkestinget skal få muligheten til å debattere det og legge frem en sak her som gir muligheten til å sende bestilling til rådet. Det er ikke først og fremst i forhold til å gjøre noe vedtak nå, men å bestille en sak fra rådet, eller to saker fra rådet. Så jeg håper jo at man er åpen for å debattere viktige spørsmål i tinget, og at man legger til rette for en god demokratisk prosess på akkurat dette her, og tar saken opp på saklista i dag. Takk. Takk for det. Da er den sendt ut på bretta, så de ser hva den berører. Må vi bruke litt tid. Jeg skal bare si litt først om hvordan sånne forslag, representantforslag, det er hjemlet i reglementet vårt, punkt 25. Og det kan da fremmes for, senest før fylkestinget settes, så det er riktig. Det fylkestinget må ta stilling til det om de ønsker den saken på saklista. Det er det første spørsmålet som stilles. Og da er det simpelt flertall som avgjør. Dersom fylkestinget ønsker den på saklista, så vil fylkesordet foreslå at den oversendes til et råd til videre behandling. Råd for plan og økonomi, det er litt sånn. Og så får du en videre behandling, og så kommer saken tilbake dersom har blitt godkjent. Det er vårt reglement. Det var flere som ønsket ordet. Carl Sitter Gjeving har bedt om ordet. Vær så god. Fylkesordfører, jeg forstår jo representanten Teigens iver og lyst på å komme i gang med det han har som politisk program. Men jeg synes jo det her er temmelig prematurt. Vi fikk i går rede på hvem som danner regjering, og det er en mindretalsregjering av to partier, som begge har som program å legge ned fylkeskommunen. Og når jeg går inn på nettsida til alle stortingspartier, så er det bare de to partier som har det som program. Så da er det en smule prematurt å begynne å diskutere det her i dag. Da vil jeg vente på å se en regjeringserklæring og se et politisk grunnlag for den nye regjeringen, om det er flere som mener det samme. Og måtte det være sånn at det kom opp som et forslag, og det er nå tross alt Stortinget som gjennom lovbehandling gjør noe vedtak her, så er vi fra vår side selvfølgelig beredt til å være med og debattere hvordan en i Nord-Trøndelag forholder seg til en slik reform. Så jeg stiller forslag om at Teigens forslag ikke tas under behandling. Takk. Det åpnes for debattsynspunkt, men da dreier debatten seg kun om utsettelse, eller at den ikke skal tas opp på saklista. Thomas Iver Hallem har bedt om ordet. Vær så god. Ja, fylkesordfører. Når man drar på fylkesting, så er det mange scenarier man forestiller seg og kan tenke gjennom når man fer innover hen og kjører langs Laksåsvatnet.
Men jeg må si det at å se gruppelederen i Arbeiderpartiet drive med magedans var ikke innenfor de scenariene som jeg I dag har med meg når jeg kjører innover. Men jeg, I forbindelse med hen saken hen, så deler jeg fullt ut forslaget til Arbeiderpartiet om at vi nå avviser hen saken hen utifra de premissene som legges til grunn fra FRP. Utifra at Senterpartiet har en helt annen inngang I forhold til fylkeskommunens rolle og hvordan vi skal se på den I fremtiden. Så vi vil være med og diskutere hvordan vi skal ta Nord-Trøndelag fremover, men ikke på den premissen som spilt inn fra FRP I denne omgangen. Takk. Takk for det. Replikkordskiftet fra Carl Schitter-Jeving ba om replikk. Fylkesordfører hadde jo sett at gruppelederen I Senterpartiet også kunne være med I den fysiske magedansen, for det blir politisk magedans fremover her I år. Ja. Da får du svare til den. Gruppelederen I Senterpartiet sender sine begrensninger. Så den var vel litt på siden, men det var en artig kommentar. Da det Jostein Trøyte har bedt om ordet, også deretter Frode Rævhaug. Fylkesordfører her, angående magedans. Jeg synes det integreringsarbeidet har gått godt, for jeg synes det magedanser inne har snakket veldig godt norsk. Men det går ut for at det var importert, ja. Når det gjelder forslaget, for det første så har jeg ikke registrert noe utsettelsesforslag som fylkesordføreren refererer til, men I mulig det forelegg, jeg forstod det som var et forslag om å avvise. Men derfor så ber jeg om å få lov til å holde et innlegg I forhold til det. Til utsettelse? Ja, nei, det har jeg ikke noe ting. Jeg har ikke registrert en utsettelsesforslag. Beklager, utsettelse, det var vel det at den ikke tas behandling så rett opp, så hvis du ønsker ordet til det, her, til det forslaget til fra Carl Schitter-Jeving, så får du selvfølgelig det. Det det saken dreier seg om. Om vi skal sette saker på saklista eller ikke, ifra Teigen. Vær så god. Ja, fylkesordfører, det var det jeg tenkte å holde innlegg til, ja. Ja. SV støtter ikke det forslaget fra Teigen. Det å gå inn, altså det Teigen vil her, og det er jo en ærlig sak, det er jo at av fylkestingen du skal bli sånn lojale supporterer til den nye regjeringen og begynne å diskutere det her og nedlegging og forutsett nedlegging av fylkeskommunen før I debatten går. Og det kan være behagelig på regjeringsnivå at fylkestinget oppfører seg sånn, men det som referert fra Arbeiderpartiet, så det ingen som har, ikke noen flere partier, som har gått inn til valg på det, så det alt for tidlig å begynne å ta den debatten nå. Det også alt for tidlig da å begynne å diskutere det som står I punkt 2 om fordeling av det veiene som ligger I NTE. Takk. Grei begrunnelse det. Da det neste Frode Rævhaug og deretter Johannes Sandstad. Rævhaug, vær så god. Fylkesordfører, vi støtter forslaget fra Arbeiderpartiet til å ikke ta det til behandling. For øvrig så la jeg jo merke til at gruppelederen I Arbeiderpartiet har et blå skjerf rundt hofta når han danser. Det var en god start. Takk. Takk. Da Johannes Sandstad neste. Vær så god. Deretter Ola Morten Teigen tegnet seg sånn for rolig etter Sandstad. Sandstad, vær så god. Ja, fylkesordfører. Representanten Teigen tar opp som sak en viktig sak, og det vel knapt noen I hen salen som ikke ønsker å være med og diskutere nettopp den saken. Men samtidig så det helt riktig som Carl Schitter-Jeving, representanten for og gruppeleder for Arbeiderpartiet, fremmer at det ligger ikke til rette for å ta den saken I dag. Vi må uten noen form for saksgrunnlag eller utredning og gå rett på en diskusjon I dag, sånn som situasjonen den, det blir etter min mening helt feil, og derfor så mener jeg det riktig, som det sagt, at saken avvises. Det det vi snakker om. Den diskusjonen får vi rik anledning til å komme tilbake til, og på et bedre grunnlag enn det vi har I dag. Takk.
Takk for det. Ole Morten Teigen, vær så god. Fylkesordfører, jeg synes jo man legger opp til at man vil ha en debatt i dag eller i morgen, rett og slett. Og at det ikke det som jeg ønsker fra min side. Jeg ønsker at man begynner prosessen i morgen, og at rådet får gjøre en jobb etter bestilling fra tinget, og at man kommer tilbake og gjør en konklusjon på et senere ting. Og det er jo relativt normal prosess for fylkestinget, så jeg synes ikke det er så merkelig om man har gjort det, da. Og det er jo tydelig at det er en interessant debatt. Det er jo flere som påpeker at det er ting man, om man ikke er enig i konklusjon, så er man i hvert fall enig i at det er viktig å debattere det. Fremskrittspartiet ønsker ikke i Nord-Trøndelag først og fremst å ha med seg fylkestinget på å være lojale supportere til regjeringen. Det tror ikke vi er mulig, og det er ikke sikkert det ønskelig heller, men vi ønsker i hvert fall at man kan være lojale supportere til kommunene i Nord-Trøndelag, og det er det som er poenget med saken her. Først og fremst å sikre at verdiene i NT blir tillagt nordsjønderske innbyggere gjennom kommunene. Det var målet mitt i dag med å fremme saken her. Og det mener jeg man kan sette i gang uavhengig av hva regjeringen og Storting konkluderer med i forvaltningsspørsmål. Man trenger ikke å legge ned fylkeskommunen heller for å sørge for at kommunene får overta NT. Det er en klok tanke, uavhengig av om vi som fylkesting skal bevares eller ikke. Jeg synes Hint sin representant i en Trønderavis-artikkel forrige uke kommenterte veldig godt i forhold til grunnskole. Altså, hvor skal man sette inn innsatsen? Vi setter inn stor innsats på videregående skole, når det i praksis er, jeg skal ikke si for sent, men man kan i hvert fall gjøre vesentlig mye mer hvis man setter inn innsatsen i første til fjerde trinn. Det vil man kunne ha gjort med nesten 200 millioner kroner i nordtrønderske kommuner med å ha gjort dette grepet. Det frarøver man trønderske innbyggere nå, og det synes jeg er veldig synd. Takk. Takk. Da har Thomas bedt om ordet. Thomas Iver Hallem, ellers så ser jeg vi går imot slutten. Det er kun spørsmål debatteres om man skal på saklist eller ikke. Innholdet i saken, det er ikke tema nå. Vær så god, Hallem. Ja, fylkesordfører, men litt av problemet er når noen får sitte og da og begynne å drive polemikk på det som er innholdet som Teigen gjør. Og på mange måter, FRP's regjeringserklæring er på mange måter at nå skal vi legge Nord-Trøndelag død og utifra det fordele det som vi har arveoppgjør. Derfor så synes jeg det at enten må vi ha en debatt utifra det som er innholdet, eller så må Teigen stoppes i det han fremdrag i dag, og så diskutere forslaget han fremmer, ikke innholdet. Takk. Takk. Fylkesordføreren er enig og var akkurat på den som han fikk begrunn hvorfor saken sier skuld på kartet, så det her er liksom en avveining. Da er debatten over på det, og det kommer et forslag om at den ikke settes på sakslista. De som støtter det forslaget, vi tar opp til votering, de som støtter det forslaget viser det ved stemmetegn, og de som mener at den skal på kartet forholder seg ro. Så her er det aktiv handling. Avvist saken fra saklista. 3 ville at den skulle inn, og derved er saken ikke på saklista. Vi går da videre. Og jeg tar da opp den ordinære saklista og anser den som godkjent dersom ingen ytrer seg imot. Som det går frem av saklista, så er det en interpellasjon. Vi prøver å behandle den i dag. Ellers taletida, den er som tidligere praksis. Første innlegg, hovedinnlegg, får hver 5 minutter hovedinnlegg. Øvrig innlegg 3 minutter. Saksordfører 3 minutter. Og får fremlegg av komiteinnstillingen. Dersom saksordfører samtidig har hovedinnlegg fra sitt parti, gis det 5 minutter, og her kan det sammen bli 8 minutter, som de kjenner så godt til.
Jeg nevner dette hvis det nye, og dette ikke står i reglementet, så det må nevnes hver gang. For interpellasjonsdebatt, 4 minutter for spørrer, 5 minutter for svarer, øvrig innlegg, 3 minutter som tidligere praksis. Replikk, 1 minutt. Er det noe merknad til den praksisen vi har hatt? Det er det ikke, så da er den også klubba for denne ting. Da tar jeg opp sak 63-13, 64-13, 65-13 og 66-13 for oversendelse til valgnemnda. Ingen ytrer seg mot at det blir gjort. Opplyser at valgnemnda skal ha sitt møte etter, altså nå går vi på spørretime, da blir det en pause, da skal valgnemnda ha sitt møte for å få verd noen som nå skal sitte i komiteen av de praktiske årsaker. Og valgnemndas leder Karl Sitter Gjøving er kjent med dette, og det er vel også resten. Klokka 11 så er det i spesiell hendelse Fylkesråd for utdanning og helse Marvit Lagelsen vil sammen med fylkestingene åpne Nord-Trøndelag leser. Så det er da en samsending, man skal si, med Namsskogan og her og tinget, så vi får være med på noe stort prosjekt. Jeg sier ikke så mye om det nå, men vi må heve tinget i 11-tida. Da er det en forberedelse. 11-10, da er det 10 minutters sending, og der fylkesråden da leder det her seremonien. Da er jeg kjent med det. Valgnemnda refererer Karl Sitter Gjøring, Trine Hallem, Linda Lindmo, Siv Bleikvastli erstatter Elin Agdestein, Erik Fløan, Johannes Sandstad, Thomas Iver Hallem, Trude Holm, Ola Morten Peigen, Jostein Trøyte og Marita Ramberg Røtte. Ja, fylkestinget settes så fort vi er ferdige med valgnemnda for å få valgt dem. Det er noen spørsmål til det, så ja. Skal vi se, er det noe... Hva? Det er riktig. Beklager, da er det en feil i mine papirer, så vi retter opp det. Ja, da har vi det ganske greit. Det jeg skal nevne også ved siste tinget vi var på Rørvik, så skjedde en feil i opptellingen som skapt litt, det var ond sak 54-13, valg av fylkesråd, leder og nesteleder. Og det var noen som spekulerte litt på stemmetallet, det var 34 i salen, og posisjonen som vanligvis er 21 representanter, de hadde bare 20 til stede. Og så ble det en feiltæling, der ble opplyst at det var 19 som stemte for, men det er feil. Det var en lappi som stemte for det, som hadde ligget i en annen bunke. Fylkesordføreren beklager sterkt akkurat det som skjedde, men det er rettet opp, så ingen mistanke til noen såldes skjedd, sånn at alle føler dem får de fått fram det de står for. Så det beklager jeg, så da er det også sagt i denne forsamlingen, der feien også da ble begått. Ja, minne da om programmet i morges, det er avmarsj klokka 8 herifra til NT, det er vitensenteret. Så det er greit. Da, som sagt, så har vi spørretime nå, og så blir det en pause, og så må vi sette tinget på nytt igjen for å få komme videre med de formalitetene med valgene. Da er vi klar for å gå til spørretime. Panelet består av fylkesrådsleder Anne-Marit Mevasvik, fylkesråd for engang utvikling Terje Sørvik, fylkesråd for samferdsel og miljø Tor-Erik Jensen og fylkesråd for utdanning og kultur Mai-Britt Lagesten. Da er jeg grei for, og det skal ikke stille spørsmål om det som står på sak, det skal de kjenne jo det her reglene og så videre og så videre. Så da ber jeg om påmelding til hovedspørsmål, og da har jeg registrert Thomas Iver Hallem. Alle som har et spørsmål melder seg nå, så vi får klarert det. Først tar vi alle partiene en runde, og så får spørsmål nummer 2 fra partiet kom deretter. Thomas Iver Hallem, du kan bare innta talerstolen med ditt spørsmål. Vær så god.
igjen. Ja, fylkesordfører. I og med at forrige sak ble avvist, så tar jeg opp et spørsmål, egentlig som går på skal vi kraftsamle for Nord-Trøndelag? Skal vi manne oss opp og stå oppreist i forhold til nordtrønderske interesser? Kun spørsmålet vi gir. Men jeg vil innlede litt utifra et par oppslag som har vært etter valget, der at vi i NA kunne lese at fylkesrådslederen var ute og sa det at vi har valget mellom to under, enten vi er styrt ifra Trondheim eller ifra Oslo, og utifra det så er det tydeligvis at man ønsker å bli styrt ifra Trondheim. Jeg ønsker i spørretimen i dag å prøve å bidra til å ta en debatten hen til et mer konstruktivt nivå, utifra hva vil vi med nordtrønderske interesser, og ta opp, kan vi restarte henne utgangspunktet på nytt, utifra at vi nå setter oss ned og diskuterer hva vil vi med Nord-Trøndelag fylkeskommune. Jeg opplever at vi har en fylkeskommune som er ned. Ned kommuner, ned folk. Jeg opplever at vi har en fylkeskommune som høster anerkjennelse i forhold til sin rolle som skoleeier. Sin satsing, enorme satsing som veier. Sin gode satsing i forhold til regional utvikling. Og sitt engasjement i forhold til frivillighet og kulturpolitikken i Nord-Trøndelag. Vi ser nå at det i går ble lagt fram fra den nye regjeringen med støttepartiene punkter som sier lite om inntektsutvikling som er muligheter i forhold til landbruk, lite på distriktspolitikken, lite av inntektsmuligheter for kommunene. Og da er spørsmålet, skal vi gi oss over eller skal vi rese oss og stå samlet? Jeg håper at vi nå kan samles om at vi tar nordtrønderske interesser videre i lag og lage et grunnlag for hvor vi skal hen med Nord-Trøndelag fylkeskommune. Jeg håper at vi har tro på Nord-Trøndelag fylkeskommune. Derfor, fylkesordfører, har jeg lyst til å utfordre fylkesrådslederen. Er Nord-Trøndelag fylkeskommune verdt å kjempe for? Fordi at han kunne få inntrykk av at det ikke er det, i forhold til media. Og det synes jeg er viktig å få avklart for å ta henne hen videre i fylkeskommunen. Takk så langt. Fylkesrådsleder Anne Marit Mevasvik svarer på den. Vær så god. Fylkesordfører, jeg takker for spørsmålet. Sett pris på at Thomas Iver Hallheim ønsker å kraftsamle for Nord-Trøndelag, for det er faktisk det jeg også gjør. Jeg er opptatt av at vi skal kjempe for Nord-Trøndelags og nordtrønderans interesser. Og da er det sånn, ut fra sånn som Stortinget nå er sammensatt, at det ikke er flertall for å legge ned fylkeskommunen. Men det er veldig mye som tyder på at det heller ikke er flertall for å beholde fylkeskommunen i dagens form. Jeg følger jo Thomas Iver Hallheim i hans beskrivelse av Nord-Trøndelag fylkeskommunes legitimitet, og det er jo klart at det er et privilegium å få jobbe politisk i en organisasjon som har stor legitimitet i folket. Jeg mener at vi må ivareta Nord-Trønderens interesse også fremover, og det gjør vi best ved å ha en offensiv holdning og se på de mulighetene som nå tegner seg. Og da er jeg veldig opptatt av at vi må ha tre folkevalgte nivå i Norge. Jeg mener at det vil være en katastrofe for Nord-Trønderen hvis man går over til en to-nivå-modell, så vi må beholde det regionale folkevalgte nivå. Og er det sånn at man med det kan beholde fylkeskommunen, så er jo jeg veldig glad for det, men jeg har tro på at debatten som kommer nå kommer til å handle om et annet norgeskart. Og derfor mener jeg at vi må være offensiv. Og jeg håper at fylkestinget kan være med i en konstruktiv debatt når den tid kommer. Takk. Ønsker Hallheim oppfølgingsspørsmål? Ja, det er det, fordi at det som vi så av erklæringen i går var det at det skal gjøres et vedtak på kommunereformen i Stortinget i neste periode. Det så vagt var det formulert. Og vi ser det at fylkeskommunen ikke er konkretisert nevnt, og det andre som jeg synes er litt underlig at man forskutterer hva som blir behandlingen i Stortinget når vi ser hvordan sammensetningen er i dag, og at man på mange måter legger fra fylkesrådslederen mange premisser til grunn som vi ikke i dag kjenner resultatet av i en behandling av Stortinget. Så sporer jeg det at vi har muligheten til å få henne inn på rett spor.
Men hvordan skal vi på mange måter gjøre det uten at vi i starten begynner med å tenke at vi skal på mange måter bli styrt fra Trondheim? Hvordan skal vi kraftsamle for å ta Nord-Trøndelag videre? Og hvordan skal vi ta hen kampen sammen for Nord-Trøndelag? Hvordan vil fylkesrådslederen legge til rette for det? Det mitt siste, andre spørsmål. Ja. Nå det jo sånn at det gjenstår å se detaljene i den avtalen som de fire partiene har kommet frem til. Og så gjenstår det jo virkelig å se hva det slags erklæring den nye regjeringen kommer med. Det som helt klart, det jo at de sier at de vil gjøre noe med kommunene. Jeg mener at begynner man debatten om kommunestruktur, så må man ta debatten om det regionale nivået samtidig, fordi at det vil ha påvirkning på hverandre. Og så det jo sånn at når Anna beskriver det på den måten at jeg gjerne vil bli styrt fra Trondheim, så må jo Anna ta ansvar for det er jo ikke mitt budskap. Jeg er opptatt av Nord-Trøndelags interesser, og jeg mener at vi ivaretar dem best ved å være offensiv når man nå går inn i en debatt om et nytt norgeskart. Takk, da det spørsmålet ferdig. Jeg refererer dem som har spørsmål, så vi har fått med oss alt. Ståle Busch, Jostein Trøyte, Marika Åkervik Pedersen og Gunnar Alstad. Da har vi alle registrert. Ståle Busch er neste spørsmålstiller. Fylkesordfører, jeg har et spørsmål til Fylkesråd for samferdsel. På bakgrunn av den erklæringen som vi så de fire partilederne fra Høyre, Kristelig Folkeparti, Venstre og Fremskrittspartiet i går skrev under, så er et av de punktene at det skal satses mer på samferdsel, og at nye prosjekt skal ha lavere bompengeandel. Spørsmålet er rimelig enkelt. Vil fylkesråden ta kontakt med sentrale myndigheter i forhold til resten av fylkesvei 17-prosjektet med tanke på finansiering og bompengeandel? Takk. Da det fylkesråd for samferdsel og miljø, Tor-Erik Jensen, som svarer. Vær så god. Fylkesordfører, ja, når den tiden er inne, så vil jeg følge naturlig å gjøre det. Den tiden er ikke inne nå. Vi jobber videre med det prosjektet som fylkestinget har vedtatt. Og vi har planer om å legge fram en søknad når vi er klar med reguleringsplanarbeidet, som vanlig, for departement og da til Stortinget for en godkjenning, når vi er klar for det. Representanten Busch snakker om bompengesatsen. La meg gjøre oppmerksom på det at i dette prosjektet her så har vi en bompengeandel på 60-40. Det normale på det statlige prosjektet de siste årene, det jo at bilisterne har betalt ca. 75-80% andel. Slik at sånn sett så ligger vi nå vel relativt lavt i forhold til hva som har vært de statlige prosjektene. Men det er ingenting i dag, fylkesordfører, som gjør at man nå skal begynne å ta kontakt. Nå må vi avvente oss og se på hva er resultatet av regjeringsforhandlingene, og se om noe av det gir grunnlag for å ha nærmere kontakt i forhold til det her bompengeprosjektet. Nå må vi ha såpass is i magen og la prosessen gå. Takk. Ønsker Busch oppfølgingsspørsmål? Ja, fylkesordfører, i forhold til det temaet som vi nå her diskuterer, så er det jo nesten som man kan tro at fylkesråden er mer bekvem med den avgåtte regjeringen sin politikk enn den nye regjeringen sin politikk, som faktisk inneholder fylkesrådens eget parti. Men det her temaet har jo en par områder til som er veldig viktig å få satt fokus på. Og det gjelder jo i og for seg flere prosjekt i forhold til det som nå står i denne avtalen, og som også vil bli tydeliggjort i en regjeringserklæring. Etter at den er lagt frem, vil da fylkesråden kunne tenke seg til å være mer offensiv i forhold til samferdsel i Nord-Trøndelag, som for eksempel fylkesveiprosjektet Fylkesvei 17, og for eksempel tidligferie i sambandet Ytterøya. Fylkesordfører,
Altså det med fylkesvei 17 så har vi et grunnlag som er som vi jobber videre etter. Og da forholder vi oss til det. Det er noen parti som ønsker å føre tilbake en del av fylkesveinettet som riksvei. Men så lenge dette er et fylkesvei, så er det ingenting som tyder på at staten vil stille opp med større andeler i finansiering av fylkesvei 17-prosjektet før de eventuelt blir riksvei igjen. Slik at vi forholder oss til det vedtaket som er gjort inntil at det er grunnlag for å gå og gjøre nye vurderinger på den saken, og da må vi komme tilbake til fylkestinget med det. Og når det gjelder da det her ytrefergesambandet, så har vi jo skrevet kontrakt, vi er ferdig med den, vi har levd opp i forhold til det som da var fylkestingets krav, og det blir et nytt da fergeselskap som overtar driften av Ytterøya fra 1. januar 2015, i tråd med fylkestingets vedtak tidligere i sommer. Takk, da det spørsmålet ferdig behandlet. Så åpnes det for neste spørsmål i Jostein Trøyte, og så sa jeg feil, Gunnar Alstad er neste etter Jostein Trøyte. Trøyte, vær så god. Fylkesordfører, jeg har et spørsmål til Fylkesråd for miljø. FNs klimapanel har akkurat lagt frem en ny rapport. FNs klimapanel, det består jo da av 830 forfattere da, som samler all tilgjengelig klimaforskning. Rapporten er dyster. Det spås mer flom, mer tørke og mindre mat. Videre så blir det sagt at dette rammer alle kontinent. Fisken flytter. Det er verst for dem som er fattige. Og det kan bli selvforsterkende. Samtidig som det pekes da på at dette er en sikkerhetstrussel, blant annet med flyktningeproblem. Men samtidig så blir det jo da pekt på at ved utslippskutt så kan vi handle det menneskeskapte dette, og det menneskene kan gjøre noe med det, og det er utslippskutt av klimagasser som er hovedsaken i den sammenhengen. Spørsmålet mitt til Fylkesråd for miljø går da på at dette er jo globale problemer, men alle tiltak må jo nødvendigvis være lokal. Og spørsmålet mitt til Fylkesråden da, går jo da på om helt tatt Fylkesråden eller Fylkesrådet har drøftet FNs klimapanels rapport. Er det helt tatt et tema? Neste spørsmål går da på om hvordan tiltak vurderer Fylkesråden som mer aktuell i lys av den nye rapporten, med tanke blant annet på matproduksjon, matjord og så videre. Takk. Følge reglementet så er det anledning til å stille ett spørsmål. Fylkesråd for samferdsel og miljø, Tor Erik Jensen, svarer på det. Vær så god. Fylkesordfører, et veldig viktig tema. Selvfølgelig, det er et globalt problem, og vi må handle lokalt også. For å svare kort på det vi har tenkt å gjøre, det er jo da at vi allerede nå har tatt initiativ til å begynne å rullere fylkesplanen vår, altså for klima og miljø, som da vil bli behandlet i fylkestinget neste år. Så jeg vil ha ledet en styringsgruppe, og vi har tatt initiativ til første møte med en del aktuelle representanter i en sånn prosjektgruppe for å rullere denne planen. Slik at mitt svar er jo det at de tiltak som man kan synliggjøre, som vi har ansvar for både på fylkesplan og på lokalt plan, vil vi da også ta med oss inn i det arbeidet vi skal gjøre nå. Vi har jo deltatt aktivt i den inneværende perioden. Vi har jo redusert utslippet fra fylkeskommunale tiltak vesentlig den perioden vi er inne i den planperioden. Jeg kan nevne den enorme ombyggingen vi har gjort av alle videregående skoler, utskifting av fyrkjøler, reisepolisi og også innenfor samferdsel. Og jeg benytter anledningen igjen når jeg nå blir utfordret på sånne spørsmål, da vi
vedtok å bygge en ny hurtigbåt på strekningen Leka-Namsos og erstatte Namdalingen, som var den store klimaverstingen, som brukte over 1 million liter diesel i året. Med en ny båt og 5 knop lavere hastighet, så reduserte vi altså CO2-utslipp med 65%. Det mener vi er et godt bidrag i denne sammenhengen. Så er spørsmålet, hvordan bringer vi fylkeskommunens utslipp videre ned? Det er noe som vi skal involvere fylkestinget i når vi skal rullere planen til neste år. Takk. Ønsker du oppfølgingsspørsmål? Ja, fylkesordfører, jeg takker for svaret, og jeg er glad for de prosessene som nå er i gang, og som da ender opp i en rullering av klima- og energiplanen neste år. Spørsmålet mitt til fylkesråden da går på at vil fylkesråden for fylkestinget i desember gjøre rede for status i det arbeidet, sånn at fylkestinget kan være en aktør, en medaktør i prosessen nå? Jeg ber om at fylkesråden da kan gi en rapport om det arbeidet, en orientering om arbeidet i desember-tinget. Jeg skal ta med meg det fylkesordfører, det er, og kan svare såpass positivt på det. Jeg skal undersøke om det er hensiktsmessig, uten at jeg vil forlove meg noe på stående fot her. Men det er et greit innspill fra interpellanten det, så det skal jeg ta med meg. Vi skal selvfølgelig uansett holde fylkestinget godt orientert, og jeg vil jo legge til fylkesordfører at min dialog med komiteen for samferdsel, næring og miljø synes jeg er veldig god på tvers av alle partier, slik at komiteen ofte er veldig involvert i det arbeidet som vi jobber med. Og for å se ut også dette temaet her kan være aktuelt å jobbe videre i sammen med komiteen. Takk, da er det spørsmålet over. Så går vi til neste spørsmål ifra Gunnar Alstad. Vær så god. Fylkesordfører, jeg har lyst til at den nye fylkesråd for utdanning skal få sin debut i spørretimen. Så er det spørsmål til fylkesråd for utdanning, kultur og helse. Vi kjenner jo til at jeg vet at det er en utbygging av en kampflybase på Ørlandet, som vil påvirke regionen vår trolig betydelig. Planleggingen er i full gang, og uten at jeg skal foregripe noen av de utfordringene som vi kan komme bort i den sammenheng, så blir nok trolig det å skaffe kvalifisert teknisk personell til mye av de arbeidsoppgavene som skal være på en sånn kampflybase en utfordring. Vi ser at i dag har vi en utdanning på Bodø videregående skole, der utdannes 72 elever på flylinja. Og det kan jo vel se ut som at den ikke ligger så sentralt plassert i tida fremover. Så mitt spørsmål til fylkesråden er, hvilke tanker har fylkesråden om eller hvordan Nord-Trøndelag kan bidra til å legge til rette for en videregående utdanning, eventuelt en fagskoleutdanning, som kan bidra til å gi muligheter til ungdom som ønsker seg en teknisk arbeid i forbindelse med en sånn betydelig arbeidsplass. Takk. Fylkesråd for utdanning og kultur, Margit Lagesten, svarer på den. Vær så god. Ja, takk. Og takk for at du er med og bidrar til at jeg får ildåpen min her også. Gjør også representanten oppmerksom på at jeg er fylkesråd for utdanning og kultur, og ikke helse. Ja, beklager. Takk for spørsmålet, og det er et kjempeviktig spørsmål. Det som foregår på Ørlandet nå, det er stort, og det er krevende, og kanskje vil vi ikke kunne se sammenlignbare utbyggingsområder i det hele tatt i landet. Spørsmålet har to perspektiv. Det ene er næringsperspektivet, og det andre er utdanningsperspektivet. Og det er naturlig for meg å svare på utdanningsperspektivet i denne sammenhengen her. Konkret, tanker rundt det, de er jo sånn at nå har vi jo en skolestruktursak gående, der man fylkestinget har bestemt at man skal se på samlokalisering mellom Rissa og Leksvik. Det er noe som jobbes med, selv om vi vet at Rissa formannskap har sagt at de ikke ønsker å være med på det. Og så er det litt mer konkret i forhold til flyteknikkfaget. Der vet jeg, det er jo to eller tre linjer i landet, og Bodø er en av dem, det stemmer.
Det er en videregående utdanning, ikke en fagskoleutdanning. Sør-Trøndelag jobber nå med dere her og prøver å opprette en linje i Sør-Trøndelag. Og det tenker vi at det blir det naturlige i denne sammenhengen. Takk. Ønsker du oppfølgingsspørsmål? Vær så god. Ja, takk for det. Jeg jo glad for at fylkesråden inne i problemstillingen. Jeg ønsker jo at fylkesråden kunne hatt litt mer offensiv i tanker omkring hvordan Nord-Trøndelag kan bidra. For jeg skjønner at jeg nevnte jo den flylinja på Bodø videregående som en utdanning, men altså, det er jo helt klart teknisk personell på mange nivåer her. Så jeg ville gjerne hatt fylkesrådens tanker om litt mer om det, hvordan Nord-Trøndelag kan bidra i videregående utdanning, men også Nord-Trøndelag har jo et ansvar for fagskoleutdanninger i fylket og de mulighetene som ligger der fremme. Kan det være noe der? Og i forhold til høyere utdanning også, selvfølgelig. Og hvordan fylkesråden tenker altså, å koordinere arbeidet med Sør-Trøndelag, for jeg skjønner at Sør-Trøndelag ønsker mye, men det blir naturlig at her er mye av dette blir et samarbeid. Mm. I den prosessen vi er inne i nå, i forhold til samhandling med Sør-Trønderne knyttet til en robust skoletenkning på Fosen-området, så vil jo selvfølgelig også utdanningslinjene våre et tema i det samarbeidet. Takk, da er det spørsmålet ferdigbehandlet. Siste inntegnet spørsmål fra Marika Åkervik Pedersen, vær så god. Ja, fylkesordfører. Jeg har et spørsmål til Fylkesrådet for samferdsel, som omhandler ferjetilbudet i Nord-Trøndelag. Ferjetilbudet er til tider veldig ustabilt, og for en befolkning der mange er avhengig av ferje for å komme seg til arbeid, og der en god del av befolkningen bruker den aktivt i fritida, så er det helt grunnleggende nødvendig at den går når den skal. For det handler om å få hverdagen til å fungere. Etter vår mening vi i Fremskrittspartiet, da, så er det alt for mange som har vært stående igjen på kaja når ferja ikke har fungert, eller den har stått på verksted. Og da er spørsmålet mitt til Tor-Erik Jensen. Har fylkesrådet følt godt nok opp for å sikre at nordtrønderske ferja går til rett tid og uten avlysninger? Fylkesråd for samferdsel og miljø, Tor-Erik Jensen, svarer på det. Vær så god. Fylkesordfører starter med å si at jeg ble jo egentlig overrasket over den påstanden at det er veldig ustabilt. Min rapportering, altså det jeg har fått rapportert da, det er jo at fergetrafikken har fungert veldig bra nå i, la oss si, nå i sommer da, siste måneden. De uttrykker stor tilfredshet, ordfører nære og andre om at Olav Duun, som det vi vet, har vært veldig ustabilt og mye rart rundt, for å si det sånn, i en periode. Den er de veldig godt fornøyde med. Vært stabilt, og det på Ytterøyferga, den går jo helt regelmessig. Har ikke fått noen rapporter om uregelmessigheter der, så jeg er litt usikker på hvor det er. Og vi var ikke så lenge siden vi var på Lekka, og de er jo også veldig godt fornøyde med Lekka-ferga, som er en stor og flott ferge. Og så det er med uregelmessigheter. Jeg får rapport på avvik, for å si det sånn, men jeg må innrømme at jeg har ikke fått sånn rapport om noen uregelmessigheter nå de siste månedene. Takk. Ønsker du oppfølgingsspørsmål? Ja, takk fylkesordfører. Jeg takker for svaret, og så ønsker jeg poengtere at jeg sa at det til tider er ustabilt, og da er det jo avhengig av at enkeltferger er på reparasjon og sånne ting. Det jeg lurer på er at kanskje så burde vi ha vært mer frem på når det gjelder det å ha reserveferger liggende, eller ha reservekapasitet hvis det ferger ikke går. Og da så håper jeg det at fylkesrådet, altså lær om det er mye som ligger utenfor politisk kontroll, så håper jeg at fylkesrådet kan legge frem en sak om neste ferieanbud som gir oss i fylkestinget en god mulighet til å bidra til å velge et bedre tilbud til innbyggerne, sånn at vi kan ha en kapasitet liggende når det er problem, for det oppstår problem, og da setter store begrensninger for dem som for eksempel bor i de øysamfunnene utenfor. Og vi i Fremskrittspartiet, vi ønsker det at vi skal bidra til bosetting, og at
arbeidsplasser og bolyst i utkantene, og da vi avhengig av et veldig godt ferietilbud. Takk for det. Ja, fylkesordfører, la meg nå gå tilbake til det siste fergeanbudet vi hadde nå, hvor Fosen Namsos Sjø vant kontrakten om nytt fergesamband i nye 8 år fra 2015 til og med til 2023 for Ytterøya. Det fergeanbudet og de kravspesifikasjonene som gjaldt for det anbudet der, det var nøyaktig i tråd med fylkestingets bestilling, og det levert nøyaktig i tråd med fylkestingets bestilling. Slik at den, og det blir bygd en ny ferge, slik at de som da bor på Ytterøya er veldig fornøyd med at de da får en ny ferge som har bedre tilgjengelighet, spesielt for tilpasset universell utforming, som et viktig kriterium for oss. Og jeg kan love spørreren om at alle bestillinger som fylkestinget gjør med hensyn til fergekontrakter eller hva det måtte være, selvfølgelig skal vi i fylkesrådet har vi en plikt å følge opp det, og vi mener at vi gjør det, og hvis fylkestinget ikke er fornøyd med den oppfølgingen vi gjør, så regner jeg med at fylkesrådet får tilbakemelding om det, de tilfellene det gjelder. Takk, da er spørretimen over, og vi tar en pause i forhandlingene. Tar en pause fram til 10.30. Hva ser leder av valgnemnda? Går det bra? Ja. Valgnemnda samles opp på galleriet. Da hever vi tinget, og så tar vi sikte på at vi samles her igjen 10.30. Tinget er hevet.